Anvendt statistikk. Vi fortsetter nå med kapittel 4 og ser på diskrete stokastiske variabler, og ser i den sammenheng på hypergeometrisk fordeling, og vi ser på sannsynlighetsmodellen som beskriver den fordelingen. Hypergeometrisk fordeling, vi ser da først på sannsynlighetsmodellen, og deretter den fordelingen som er assosiert med den sannsynlighetsmodellen. La oss se på en urne der vi har store n antall kuler. Og la oss anta at vi har to typer kuler. Vi har altså røde kuler, som er da, har en notasjon R1 til R lille k, og blå kuler, som er da B1 til Bn minus k. Da er det denne situasjonen vi ser på, og vi har altså k antall røde kuler, og vi har da n minus k antall blå kuler. Og grunnen til det er da at det akkurat på den måten er jo at da summeres det per konstruksjon til n antall kuler som er totalt sett da inne i urna. Vi kan også skrive da fra mengdelære, så vet vi at da det totale antall kuler er da antall røde kuler union antall blå kuler. Så det her er da union, som vi har lært om i mengdelære, og det kan vi se på som eller. Og vi trekker da kula uten tilbakelegging, og rekkefølgen er ikke viktig. Dermed så vet vi at siden vi har uten tilbakelegging, som vi har altså herifra, og at rekkefølgen ikke er viktig, altså uordnet, da vet vi at hvis vi skal finne antall kombinasjoner som vi har da, da bruker vi da binomialkoeffisienten, som vi også med per definisjon, den kombinasjonen her av fakulteter, og som også skrives på den formen der nå, C. Men vi kommer til å holde oss til denne notasjonen her i denne videoen her nå. La oss se på et eksempel med antall røde kuler. Vi ser igjen på en urne, og la oss anta at vi har 10 kuler i en urne sånn som dette her, og at vi har 6 røde kuler, 6 av seg røde, og vi har da n minus k, altså 10 minus 6, som er da 4 blå kuler, det er da den blå der. Og vi trekker da n lik 5 kuler, så vi har n lik 5 trekk. Igjen så ser vi på uten tilbakelegging, og rekkefølgen er ikke viktig i dette tilfellet. La oss se på ett av utfallene. Det er ganske mange utfall vi får for denne situasjonen som vi nå har beskrevet. Faktisk så er det 252 som vi skal komme tilbake til. Men av de 252 utfallene så skal vi nå bare se på ett spesifikt utfall. Nemlig når vi har trekket den røde kula, den første røde kula som er nummerert med 1, rød kule nummer 4, blå nummer 4, rød nummer 2 og blå nummer 1. Det er akkurat, som vi skal se da, av de 252 utfallene, så er det akkurat dette utfallet vi skal se på her, bare for et eksempel. Vi ønsker å finne da, hva er sannsynligheten for at akkurat dette spesifikke utfallet, som sagt da, av de 252 utfallene, inntreffer. Jo, vi skal da finne denne sannsynligheten, og det, da vet vi at vi må finne da antall kombinasjoner som er gitt ved da binomialkoeffisienten, for vi er uten tilbakelegging, og rekkefølgen betyr ikke noe. Dermed så vet vi at det er 1 delt på antall kombinasjoner totalt som vi kan ha. Det er da sannsynligheten for å trekke akkurat dette utfallet. I vårt tilfelle så har vi at n er lik 10 kuler totalt er nå nedi, og vi har at lille n er lik 5, for vi skal da trekke 5 trekk. Setter vi det inn at store n er lik 10 og lille n er lik 5, og akkurat den der binomialkoeffisienten er den egen knapp over kalkulatoren, og den kan vi da regne ut. Det er ikke noe vi tar i hodet, det er kalkulatorarbeid. Og vi trenger ikke ha noe mer mellomregninger nå, da går vi rett på kalkulator og får svaret 252. Med andre ord,
Sannsynligheten for at akkurat dette der utfallet inntreffer, er 1 over 252. 1 over antall mulige utfall som kan være totalt der. Generelt så vil altså for et gitt utfall PU, da, ikke nødvendigvis det der, men et eller annet utfall U, da består av bare 1 over antall kombinasjoner, når vi har da store N antall kuler i urna, og vi trekker da lille N antall trekk. Så kan vi spørre spørsmålet. Hvor mange røde kuler vi trekker? Det er noe vi nå ønsker å finne ut. Så hvor mange av disse her, 5 trekker, hvor mange av dem er røde? Så i den sammenheng så definerer vi en funksjon som vi kaller R, og så en strek her nå. Og den streken der, den sier da bare at det kan være en eller annen, et eller annet argument, for eksempel. At det da kan være, hvis vi da har et utfall sånn som dette her, så hvor mange røde har vi her? Jo, vi har en røden der, og en røden der, så det er totalt 3 røde. Hvis utfallet derimot hadde vært akkurat dette her, så har vi en rød kule der, en rød kule der, der og der, og det er totalt 4 røde. Så den R-funksjonen her, den sier bare den av de 5 kulene vi har trukket. Vi ser her, vi har da i dette tilfellet N lik 5 kuler som vi har trukket, og av de 5, så ønsker vi da en funksjon som vi kaller R, som da trekker ut hvor mange vi har av de røde kulene, altså av den ene av de 2 typer kulene som vi har nede i urna vår. La oss nå prøve å beskrive dette eksperimentet. Nemlig, når vi har denne situasjonen, at vi har Nils antall kuler totalt sett, og vi har K kuler av den ene sorten, og N minus K av den andre, og vi trekker lille N antall trekk. Altså, vi trekker N kuler fra ut, N kuler uten tilbakelegging fra urna. Vi har totalt store N, identiske, men nummererte kuler nede i urna. Vi har da K antall røde kuler i urna. Og vi har da N minus K antall blå kuler i urna. Det er altså den andre typen kuler. Det er 2 typer kuler. Utfallsrommet her blir da en begivenhet som er da av de kulene vi trekker, for det er en mengde dette her, så er det de kulene vi ser på, som er de begivenhetene vi ser på S, som er slik at kardinaliteten til S er N, for vi trekker da N kuler. Så det utfallsrommet her er litt teknisk og litt vanskelig, men det sier bare det at utfallsrommet vårt er da alle de mulighetene vi har, som gjør utfallet vi har, på en sånn måte at vi har da N antall trekk. Sannsynlighetsloven for det eksperimentet, det er 1 over antall kombinasjoner, sånn som vi har vist tidligere. Og den stokastiske variabelen, den tar da et utfall fra utfallsrommet og mapper den til R. Der lille R er da antall røde kuler med, for det spesifikke utfallet U. Og da ser vi at det tar det altså fra utfallsrommet og mapper det over til R, den reelle aksen, altså den reelle aksen som da R-en vil være, altså antallet røde kuler som vi trekker av de lille Nils-antallet, for eksempel 3 av 5. Så en veldig enkel definisjon av hypergeometrisk fordeling er da, vi ser på det eksperimentet E som vi har beskrevet ovenfor, nemlig denne situasjonen her, så en hypergeometrisk fordeling er altså i forbindelse med urne. Den stokastiske variabelen x er da hypergeometrisk fordelt med parametrene n, som er da antall urna totalt, antall kuler totalt i urna, k er antall kuler av den ene typen, og lille Nils er antall trekk som vi velger å ta. Så det er 3 parametre, ser vi. Derfor så skriver vi at x-en er en sånn bølge som dette her, altså hypp med n, k og lille n. Så husk på det at en stokastisk variabel er altså utstyrt med 2 moment. Det ene er altså en verdi, og det andre er en tilhørende vekt. Og den vekta er i dette tilfellet her hypergeometrisk fordelt,
som har da tre parametre. Store N, lille K og lille N. La oss da formulere dette i en setning, og vi har da med punktsannsynlighet, forventningsverdi og varians. Hvis vi har en stokastisk variabel som har en hypergeometrisk fordeling, så er da punktsannsynligheten gitt ved, og vi har altså denne situasjonen her, så vi kan gjerne huske på det i forbindelse med hypergeometrisk fordeling, så er dette den situasjonen vi ser på. Så dette her er da punktsannsynligheten for den hypergeometriske fordelingen. En liten kommentar før vi går videre her nå. Siden dette er en urnemodell, og vi har da en uniform sannsynlighetsmodell, så vet vi at punktsannsynligheten den er da gitt ved antall gunstige kombinasjoner delt på antall mulige kombinasjoner totalt. Og da er antall mulige kombinasjoner totalt, det er da når vi har den situasjonen her med uten tilbakelegging, og rekkefølgen ikke betyr noe, er da gitt ved denne binomialkoeffisienten. Mens antall kombinasjoner, for gunstige kombinasjoner, er litt mer komplisert, men det jeg har lyst til at dere skal vite, er da at det produktet her nå, sier noe om hva som er antall gunstige kombinasjoner. For en gitt N, og en gitt store N, og en gitt liten N, og en gitt liten X som er variabelen her. Og hvorfor det er akkurat sånn som det her, kan dere gjerne se litt i boka, der vi har gått litt mer i detalj, men her i den videoen her nå, så går vi ikke gjennom de tekniske detaljene her. Men det jeg vil at dere skal vite, det er da at hvor har vi da fått denne formelen her fra? Jo, den har vi egentlig fått fra å bare ta antall gunstige kombinasjoner, delt på antall mulige kombinasjoner. For det er måten å finne sannsynligheten på når dette er bare en tellesituasjon og et telleeksperiment. For det er et tellesituasjon når vi har da urnemodellen som er da den situasjonen vi ser på i forbindelse med hypergeometrisk fordeling. Så vet vi som sagt at for eksempel da, forventning av E av X i det diskrete tilfellet, det er gitt ved det her, summerer over alle verdiene, gange vekta, sånn som dette her nå. Og da ser vi da at hvis vi da setter akkurat den spesifikke uttrykket for vekta inn hit, regner ut dette her, da får vi dette her som svar. Og den tekniske regningen der gjør vi ikke, heller ikke i denne videoen her, men det er det som er måten vi i prinsipp finner denne forventningsverdien på. Helt tilsvarende for variansen, så finner vi dette resultatet. Med andre ord, variansen er gitt ved, i det diskrete tilfellet, variansen til en stokastisk variabel x er da gitt ved. Summe over x i avviket fra forventninger i andre, altså kan avvike i andre om du vil, gange vekta. Og da setter vi som i sted, dette eksplisitte matematiske uttrykket inn her, regne ut dette her nå, og det vi kommer frem til da, er altså dette uttrykket for variansen. Så, som sagt også i tidligere videoer, når vi har punktsannsynligheter, så er det bare i anførselstegn å sette inn i uttrykket for varians eller forventningsverdi, og regne på, litt teknisk kan det være, og da får vi uttrykk som forventning og varians ut eksplisitt, sånn som dette der, som da en funksjon, kan du si, av parametrene i den aktuelle fordelingen, i dette tilfellet store Nils, lille Kristian og lille M. La oss se nå hvordan en sånn fordeling ser ut, hypergeometrisk fordeling, når vi plotter den hypergeometriske fordelingen som funksjon da av x. Det eksplisitte matematiske uttrykket ser sånn ut, og vi plotter også den kumulative sannsynligheten her, for å se hvordan den ser ut, selv om det er dette her som vi kanskje oftest bruker. Da får vi, for tilfelle når vi har for eksempel 500 kuler totalt i urna, vi har 50 røde kuler, og vi trekker 100 kuler. Hvordan ser da denne sannsynlighetsfordelingen ut? Jo,
Den ser slik ut. Og legg merke til det, den her er jo diskret. Så det betyr at den er pakkete, og den er ikke glatt. Men vi ser at den ser sånn ut for det tilfellet her, når vi har disse parametrene. Hva så om vi har litt andre parametre? Hvordan ser det da ut? Jo, når vi har 500 kuler, men 60 røde kuler og tekker 200, da ser vi at det blir sånn som det blå her nå. Hva så med enda større tall? Jo, fortsatt 500, men 70 røde kuler og 300 som vi trekker. Jo, da ser vi at det ser sånn ut, sånn som den røde her. Så vi ser også det at den grønne her er da litt høyere enn de andre. Den blå er litt lavere, og den røde er enda lavere. Men det vi også kanskje kan se her da, selv om det er litt vanskelig, er at bredden, den skal være rød, bredden på den røde her nå, den er litt bredere, mens den her blå er litt smalere, og den røde her, nei, den grønne her er enda litt smalere. Så han er høyere, men smalere. Det er jo sånn det bør og skal være det, for uansett verdi av parametre, så er det jo sånn at når vi summerer opp alle sammen, så må den normere seg opp til 1. Og det vil det også gjøre i det hypergeometriske tilfellet. Kumulative fordelingen vil av grunner som nevnt tidligere også, vil det være sånn at når x-en her blir stor, så summerer vi til slutt over alle mulige x-er, og da vet vi at en gyldig sannsynlighetsfordeling må da summeres opp til 1. Det betyr at etter hvert som x-en her øker, så vil da den x-en her gå i metning mot 1, kan vi si. Og tilsvarende vil det blå tilfellet her, vil også funksjonen gå i metning til 1, men dog litt senere. Og det samme så vil da det røde tilfellet her med de røde parametrene, vil også den kumulative sannsynligheten gå i metning mot 1, men 8 litt senere. La oss ta et nytt eksempel, og la oss se på et eksempel om muntlig eksamen. Vi har 10 elever, og vi ser på denne situasjonen her, så vi har da store N her nå, er lik 10 i vårt tilfelle, altså vi har 10 kuler i urna. Vi har 3 jenter, så vi ser at den K-en her er lik 3. Og det betyr jo at vi har Nils minus K, altså 10 minus 3, 7 gutter. Det er sånn det må være, for vi har bare to typer kuler nede i urna. Det er sånn, det hypergeometriske tilfellet dreier seg om, to typer kuler, eller i dette tilfellet, gutter og jenter. Så det er klart at hvis vi har 10 kuler og 3 av dem jenter, så blir jo selvfølgelig 10 minus 3, altså 7 gutter igjen i urna. Vi tar 4 trekk og trekker 4 av dem, og da er det tilfeldige trekk vi snakker om her. Nå definerer oss den stokastiske variabelen at x er antall jenter som blir valgt. Og der er det at vi snakker om voksenstatistikk, det betyr at vi må beskrive en stokastisk variabel så hensiktsmessig utifra de spørsmålene eller den informasjonen vi ønsker å få fra en gitt situasjon. Og her er det sånn at vi bare får oppgitt x-en, men i en del tilfeller kan det være også sånn at vi må selv finne ut hva den stokastiske variabelen er og komme på hensiktsmessige valg i den sammenheng. Det gjør det litt vanskeligere, men akkurat her så skal vi ikke tenke på det. Her skal vi bare regne på den spesifikke oppgaven vi får servert i fanget. Spørsmålet. Hvilken fordeling har x? Jo, og husk da at x var antall jenter som ble valgt. Og vi ser løsningen igjen. Vinningssannsynligheten er den samme for alle elevene. Og vinningssannsynligheten betyr da at når vi har trukket en kule eller en elev, så har vi da fått en jente. Det er vinnersannsynligheten vår å trekke en jente. Forsøkene er uavhengige, altså vi trekker fra urna et tilfeldig trekk, og derfor så er det uavhengig. Og da kan det modelleres med en urnemodell uten tilbakelegging, og hvor rekkefølgen ikke er viktig. Og av disse grunnene her nå, denne og denne og denne til sammen, så gjør det at x-en vår er hypergeometrisk fordelt, for da er alle kriteriene og den situasjonen som beskriver en hypergeometrisk fordeling oppfylt. Dermed så ser vi at vi har totalt da 10 kuler, eller 10 elever. Vi har
tre av de ene kulene, type kulene, altså tre jenter. Og vi har da, vi skal ta fire trekk. Det er situasjonen vår. Da vet vi at vi har denne situasjonen her nå, slik at vi har da fire trekk der nå, vi har tre jenter der nå, og totalt sett så har vi her en lik 10 kuler i vår situasjon. Husk da at fordi at vi nå har kommet frem til at x-en er hypergeometrisk, så vet vi automatisk at dette her er fordelingen. Vi vet at dette her er forventningsverdien, og vi vet at dette her er variansen til vår stokastiske variabel x. Så grunnen til at vi veldig ofte har den type spørsmål i starten, avgjør eller bestem hvilken fordeling det er, jo, da vet vi jo i den neste oppgaven, når vi for eksempel skal spørre om spesifikke sannsynligheter for noen trekk, eller forventningsverdien, eller variansen, så har vi jo for formelverket og maskineriet klart. Det er jo nesten bare å putte inn tallene, og så er vi ferdig. Så det vanskelige steget er egentlig å komme frem til hvilken fordeling den aktuelle stokastiske variabelen har. For i det øyeblikket vi har det, så har vi kommet veldig langt. Oppgave B. Hva er sannsynligheten for at to jenter blir trekt? Løsning. Da skal vi finne P av x lik 2, for x er jo antall jenter. Og det er det samme som å ha punktsannsynligheten evaluert ved 2, for det er jo to jenter vi skal se på. Men da vet vi jo at vi har dette uttrykket for punktsannsynligheten. Så da er det rett og slett bare å sette det inn her. Og det er veldig, jeg er veldig giret på, som sagt, at dere skriver opp den bokstavformelen først, og etter. Etter det der, så kan vi da begynne å sette inn tall. Nemlig at antall jenter var 3, og vi skal da 2 og 1 her nå, for vi skal velge da x lik 2. Antall elever totalt er 10, så da er denne 10. Lille Nils, det har vi jo sagt er 4, det er antall trekk. Og den der er 10, og den der er 4, sånn som dette. Da kan vi bare rydde litt opp, slik at vi ser det at vi kan gjøre det her inni den, som er 10 minus 7 er 3. Vi tar også den blå her, som er da 4 minus 2, som er 2 her nå. Og da er neste steget. Disse her uttrykket her nå, altså biominalkoeffisienten, det er noe vi bruker kalkulator på. Så nå trenger vi ikke begynne å snakke om fakultet og sånne ting, slik som egentlig den fundamentale definisjonen av biominalkoeffisienten er. Men vi setter her bare rett i kalkulatoren, og får at denne her er 3, 7,2 er 21, 10,4 er 210. 10,7,4 bruker vi også å si, 7,7,2, det er også en måte å si det på. Da setter vi og regner ut dette her for 10 tredjedeler, som er da 0,3. Dette betyr altså at sannsynligheten for å trekke to jenter i den situasjonen vi har med 10 elever og 4 trekk, det er da 30%. Oppgave C. Hva er sannsynligheten for at minst ei jente blir trekt? Løsning. Komplementærsetninga. Den sier følgende at sannsynligheten for at p er x større enn 1 er gitt ved denne. La meg si et par ting først. At vi har minst ei jente, skal trekke minst ei jente, det betyr at det er denne sannsynligheten vi skal finne. Og det er det vanskelige her. Å skjønne at det her som er tekst, betyr det her matematisk. Så her var vi nødt til å oversette fra tekst til matematikk. Og da er det p av x større enn 1 vi er på jakt etter, for husk at x er antall jenter som trekkes. Ok, men hvorfor i all verden er så p av x større enn 1 gitt ved dette uttrykket? Jo, det har faktisk noe med normering å gjøre av følgende grunn. Vi har her en urne, sånn som dette her, der vi har k lik 3 jenter, og vi skal da trekke n lik 4 trekkerne.
Og da vet vi at sannsynlighetsfordelingen til x her, x er lik antall jenter som trekkes. Og da vet vi at den sannsynlighetsfordelingen, hvis den skal være gyldig, må summeres opp til 1. Det betyr at antall trekk p av x lik 0 pluss p av x lik 1 pluss p av x lik 2 pluss p av x lik 3. Det må summeres opp til 1. For det kan jo ikke, vi kan jo ikke trekke mer enn maks 3 jenter, fordi at det er jo bare 3 jentekuler nede i urna. Men det betyr at vi kan trekke 0, 1, 2 eller 3. Det er alle mulighetene vi har til å trekke jenter. Og det må summeres opp til 1. For dette her er alle mulige utfall for x i den gitte situasjonen. Og det må summeres opp til 1 hvis det skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling. Men det betyr jo at 1, 2 og 3, det er jo det samme som p av x er større eller lik 1. Sånn som dette her. Det er bare en kompakt måte å skrive den summen der på. Så det betyr at da kan vi si at p av x er lik 0 pluss den røde p av x er større eller lik 1. Det må jo da summeres opp til 1, hvis det skal være en gyldig sannsynlighetsfordeling. Men det var jo akkurat x større enn 1 som oppgaven ba oss om å finne, så det er denne røde vi skal finne. Derfor så tar vi å løse med hensyn på den alene, og da lar vi den røde stå på venstre sida, men vi tar den grønne p av x lik 0 på andre sida. Da får vi p av x større eller lik 1. Den er da lik 1 minus p av x er lik 0. Og dette her, den blåe formelen der, det er akkurat den formelen vi har her. Så det er faktisk altså normeringsbetingelsen til sannsynlighetsfordelingen som gjør at vi får akkurat den formelen her. Så hva har egentlig det her da med komplementærsetninger å gjøre? Jo, for det at vi kan se på det på følgende måte. Hvis vi ser på det oransje her. P av x lik 0. Hva er motstykket, eller det komplementære til P av x lik 0? Jo, det er jo alt... Skal vi se, jeg skal ta det rødt. Det er jo alt det røde her nå. Eller, ja. Det er jo alt det røde her. Nemlig motstykket til x lik 0 er jo om det ikke er lik 0. Altså 1, 2 eller 3. Så det røde her er motstykket, eller komplementet til p av x lik 0. Derfor så er formelen på denne måten her nå. Og den stammer bare fra, som sagt, normeringsbetingelsen. Denne regningen som vi nå har gjort her på Kladd, det er sånn vi ikke gjør hver gang når vi får en sånn oppgave. Det er helt ok å bare skrive opp den formelen der en gang, men det kan være lurt å gjøre den utledningen her 4-5 ganger i livet, slik at du har det i blodet. Og når du har det slik at du forstår hva du gjør, da er det helt greit å bare smelle opp den formelen her. Men forsikre deg om at du forstår dette her nå, for det er et triks som vi bruker ganske ofte. Jo. Men da ser vi at hvorfor skrev vi det om på den måten her? Jo, for da slipper vi mye billigere unna med å bare regne ut en sannsynlighet, i stedet for å regne ut alle de andre, i stedet for å regne ut 1, 2, 3, 4 og 5. Så slipper vi nå unna bare med en regning, nemlig x lik 0. Og da setter vi inn for den der, for vi vet jo at den er hypergeometrisk for det. Og da setter vi inn den formelen der inn dit nå, men for x lik 0 da, i vårt tilfelle, så vi setter x lik 0 der, x lik 0 der nå. Og da er det bare å sette inn de resterende tallene, nemlig at vi skal ha 3 jenter, totalt sett 10 elever. 3 jenter, vi skal ha 4 trekk. 4 trekk der nå, og totalt sett så er det 10 elever. Da ser vi at vi kan da forenkle 10 minus 3 er 7. 4 minus 0 er selvfølgelig 4. Sette her inn i kalkulator, og får at 7 x 4 er 35, 10 x 4 er 210,
Sett inn det og får 1 minus en sjettedel, som er da 5 sjettedeler. Da har vi funnet sannsynligheten for at minst ei jente blir trukket i vår situasjon. Ja, og det her er da 0,8333. Altså 0,83% er sannsynligheten for at minst ei jente blir trukket. D. Hva er forventningsverdien til den stokastiske variabelen x? Løsning. Jo, da har vi en formel for det, så vi vet at x er hypergeometrisk, så vi bruker veldig mye resultatet fra oppgave A. Skriv opp da dette uttrykket her, først bokstavformel, så setter vi inn tall, for vi gjør jo 4 trekk. Det er 3 jenter, og totalt sett så er det 10 elever. Da blir det 5 sjettedeler, altså 1,2. Så forventet antall jenter som vi trekker er da 1,2. Og legg merke til det, det går ikke an å trekke 1,2 jenter, men det er likevel på en måte en forventningsverdi. Det er likevel på en måte det best guess. Og det er sånn vi skal tolke forventningsverdien. Så de lovlige verdiene, kan du si, og vi kan trekke, er selvfølgelig 0, 1, 2, 3 eller 4. Når vi gjør 4 trekk. Og derfor så ser vi at det er en verdi 1,2 har, som ikke er en av de verdiene, men likevel så gir det mening å snakke om at forventningsverdien er 1,2 jenter. Oppgave E. Hva er variansen til x? Løsning. Jo, vi vet at x er hypergeometrisk fordelt, og dermed så vet vi at variansen er det uttrykket her. Derfor så kan vi ta dette uttrykket og bare sette det inn her, så det å starte med å bare skrive bokstavformelen, da får vi mye poeng. Deretter er å sette inn tall. Siden store n er 10, lille n er 4, og lille n er 4 her nå, antall jenter er 3, antall elever er totalt 10, og antall jenter er 3. Sett inn det her og får dette tallet, og til slutt så får vi 14 25-deler, som er da 0,56. Det er et uttrykk og et resultat som sier noe om hvor stor usikkerhet og hvor stor variasjon det er rundt forventningsverdien. Så la oss da oppsummere det her med hypergeometrisk fordeling. Vi har sett på en sannsynlighetsmodell, og den har en fordeling som er veldig viktig da for enhver sannsynlighetsmodell. Vi har sett på en urne uten tilbakebelegging som er uordnet, det betyr at rekkefølgen ikke betyr noe. Vi har sett på et litt komplisert utfallsrom som er da begivenheter på en sånn måte at kardinaliteten til den begivenheten vi ser på, S, er da lik antall trekk. Vi har sett da når vi har urnemodellen at sannsynligheten for et spesifikt gitt utfall er bare 1 over antall kombinasjoner, der antall kombinasjoner er da gitt ved binomialkoeffisienten i vårt tilfelle. Vi har en stokastisk variabel som sier da hvor mange vi har av den ene typen kula, for eksempel røde kula. Da har vi funnet ut at fordelingen som vi har er gitt ved dette uttrykket her nå. Forventningsverdien er gitt ved k n ganger n delt på store n, og variansen er gitt ved det uttrykket her. Så det vi da har sett på er altså en urne, sånn som dette her. Vi har k antall kuler av den ene typen, og vi har da store n minus k antall kuler av den andre, fordi at vi har totalt sett store n kulene i urna. Og vi trekker her lille n trekk, det er situasjonen. Og det er det det betyr her nå, når vi da snakker om n her, så er det antall kuler. Når vi snakker om lille n, så er det antall trekk, og når vi snakker om k-en, så er det antall kuler av den ene typen, og når vi snakker da om x, så er det av de n antall trekker vi har, hva er sannsynligheten for at x av de trekker, for eksempel 3 av 4 trekk, er jenter. Det er det denne sannsynlighetsfordelingen, punktsannsynligheten, sier noe om.